Ja. Her nede i hva da? Telefonsentral og kjøttbutikk. Kjøttbutikk, ja. Her nede. Telefon. Hvem som dreier dette her kjøttbutikk? Ulle Børdal. Børdal. Og hun Bertha Børdal, gammel den første. Hun begynte i dag huset da. Med kjøttbutikk nede da. Så flyttet hun bort her. Og da var han veldig stor da, til å begynne med. Så var han mindre, og så var han da telefonsentralen som kom inn da. Ja. Er dette et gammelt hus? Dette er et gammelt hus. Det er Evensen som bygde det i sin tid. En Evensen. Hva han gjorde her, det vet jeg ikke. Men så kjøpte vel Børdal da, for de flyttet eller et eller annet.